Hei, det Oskar fra Droidnytt. Jeg har fått høre at det er en del som strever med å synkronisere kalenderen sin på en MacBook med kalenderen sin på en Android-telefon. Google har en veldig lett veiledning på dette. Jeg tenkte jeg skulle vise den til dere som en film. Enkelt og greit så går du inn i iCal, innstillinger, kontor, trykker på pluss, og så skriver du inn gmail-adressen din. E-mail-adressen din og passordet ditt. Og så trykker du create. Da får du opp dette. Kommer det en feilmelding? Det skal du ikke trenge å bry deg om. I server settings så skriver du google.com og server path. Skriver du slash kalender slash dav slash og så e-postadressen din .com slash user. Dette gjør iCal automatisk i nyeste versjonene. Jeg vet ikke hvordan den gjør det i eldre versjoner av iCal, men jeg vil tippe den gjør det automatisk. Og i delegation så kan du velge å vise andre ekstra kalendere. Når det er gjort, kan du egentlig bare gå tilbake, krysse ut, trykke kontroll og museklikk, eller to fingre på touchpaden, og oppdater alt. Da kommer opp testmail.droidnytt@gmail.com, og alle kalenderoppgavene. Du kan da lage et oppdrag den tredje. Du kan kalle det ut og jogge. Det bør man gjøre. Du kan velge å ha den fra klokka 16 til 17. Pass på at den har testmail.droidnytt@gmail.com, ikke hjem eller arbeid. Og ja, trykker dom. Da skal den bytte han ikke navn på den. Jo. Den bytte han navn på den. Hvis vi går da inn her, så i Gmail, vi lagret den tredje, fredag den tredje. Kan trykke oppdatere Gmailen, og da står det her 4-5 PM ute og jogge. Hvis vi da vil lage et kalenderoppdrag på Gmail, eventuelt i kalenderapplikasjonen til Android, så kan du velge tid, hva, hei på deg, du skal lese Droidnytt. Nei, jeg driver ikke med PR her, jeg. Da ligger den der. Hvis du går inn i kalenderen her, den oppdaterer seg hvert 15. minutt, men vi kan bare speede opp det med å oppdatere den der. Og der kom den opp. Hei på deg, du skal lese Droidnytt. Ja, så enkelt er det egentlig. En liten i description-boksen under, i beskrivelsen, så legger jeg til en liten link til kalender, Google Calendar sin offisielle beskrivelse. Så ja, see you later.